Kveli Rånes Bremset-TV presenteres av Bremset VVS, 40 år med god service. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Den spontane ferieturen til oss I Kveli Rånes Bremset går mot slutten. Det på tide å takke dem som har gitt oss uforglemmelige sommeropplevelser. Av Marion Hermod for livsfarlig kjøring, guiding og mimring. Han Arnstein Brein for at vi fikk følge med I hans dramatiske hverdag. Og han Jostein I hans leikne tilværelse. Takk for politiske innlegg fra Arne Lein. Uspiselig mat og uanstendige forslag fra Penny Lane. Bjarne og Kurt Lane har gitt oss vakker lyrikk. Interessant var det også å treffe den selvopptatte Terje Trangvik. Og sist, men ikke minst, takk den stein som har filosofert fra steinen sin. Mario Hermod, det jo en fantastisk fin bobil dere har her, og vi nå veldig takknemlige for at vi får være med. Dere har vel det meste inne her? Ja, vi har mye. Vi har mye her, ja. Det fulle skåp og alt mulig rart. Ovnen her, bare å legge inn I, og så trykke på der, og så gass her, og bare... Hun skylder på meg, men det gass. Og så her da, så har vi TV, så da sånn... Hunnet der, og så satt vi inn I sånne gamle filmer, og ser, for vi tok en Hermod, han filmet han da, når vi var borte I Amerika og sånn, og så ser vi det der da, og så lever vi. Ja, da minns du også, du også minns fra den tiden. Vet vi rullet en sånn sigaretta, så vi rullet igjen på... Ja. Vi gjorde det, den gangen. Det ikke sikkert det sant lenger da. Nei, det ikke det da. Tenker jeg det sola og alt jeg med meg. Nå åt det her, det var godt. Her nå jeg bra. Hallo, Tete. Nei, hallo, Kuli. Kjem du, Kuli? Ja, var ikke I dag du skulle reise, da? Ja, jeg tenkte jeg skulle sette meg den 5 minutter da, før jeg fær, så nå jeg klart å forå. Jeg har jo vært I vei og gjort opp for deg, eller? Gjort opp? Jeg har betalt. Nei, det koster ikke noe å være på campingliv, vet du. Ja, men klart det en campingplass. Det klart du må betale. Nei, holder ikke hørt om friluftsloven, da. Det lov til å være ute I friluft som min klarer og vil. Og har det. Ja, men ikke gratis på en campingplass. Ja, men du, hallo, har du ikke lest Norges forby... Norges lover, da? Norges lover? Ja, alle mann har rett til å være... Ut I friluft og camping. Gratis? Gratis. Hva det står her I Norges lover? Jeg må begynne å kvesse opp Norge. Det. Allemannsretten, har ikke hørt om det. Det skal ikke være vanskeligere enn det. Allemannsretten vil jo ikke si at du bor gratis på en campingplass. Hvem som ikke sier? Det går du.
Om jeg, det forslår deg noen ting om at jeg ikke betaler borti kassa i det store hele, så betyr det jo ikke noe mye da. Ja, men tenk om alle ihop tenker som deg da. Ja, men jeg kan jo tenke for alle sammen de andre. Det begynner mye det også. Forslår deg ikke noe her. Jeg har noe annet å bruke pengene på. Hva for noe? Bobil. Det er kjæringa som jeg kanskje får, hvis jeg sier ja. Dere var borte i Woodstock på 60-tallet. Minns du den? Hvem er nær musikken? Woodstock? Ja. Ja. Det var artig. Så, nei, det var bløtt. Og så mye folk. Å, herregud, hvor mye folk. Jeg kommer en gang. Hei, i dag har jeg tenkt å lage en sommerrett for dere. Det er den jeg har kalt for penis in heaven. Og den består av to skinker og en agurk da, som jeg har mye stor erfaring fra mitt tidligere liv. Og da tar jeg en melon nærmest, som jeg skal dandere. Og da legger jeg da skinkene på hver side, og så dandere. Du kan bruke andre enn hvis du vil, da, hvis du er litt usikker, nervøs. Så tar vi en toppebit til slutt da, med en bringebær på en seng av på en seng. Det var brannkjeld i dag, så nå ble jeg oppsagt, beskjed. Det blir oppsagt nå. Det går an å bli oppsagt nå. Den var litt drev, var det ikke? Jostein? Jepp! Går det bra å drive fornøyelsespark? Ja, det var veldig bra! Men har det vært noe mye besøk, da? Nei. Ikke noe besøk? Ikke noe besøk. Derfor har jeg all kaffe for meg selv. Det er så bra. Det er kjempebra. Sånn. Ja. Lisbeth, Arnhild er ikke blant dine favoritter? Nei. Det er ikke det. Fordi at vi begge vasker på fabrikken, men er det hvem er som får vaske hjem til en Jørnstein? Vasking og vasking, om det er vasking eller dasking, det er ikke bli noe, er ikke det. Det må gå an å dele på godene. Han Kurt, bror min, han driver og dikter nå. Nå skal han prøve seg på engelsk. Jeg må hjelpe en tur, ja. Take on håret. Nei, take on. Me. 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 Take me på håret. Nei. On. On. I'll be home for Christmas. Nei. Gone. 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 In a week. Eller... Or... In a week or two. Take on me. Take me on. I'll be gone in a week or two. Den tar jeg sengen på faks. Men kanskje ikke til den skjæråsen? Nei, du vet ikke om vits å sende den skjæråsen. Ikke til noen av Sandersen, eller? Nei. Hvem skal sende seg da? Aha! Han er overrasket noen gang. Herlig god bobilferie, Sigmund. Det er fantastisk. Men den maten han er penne i, ja. Jeg tror vi er over til matstadet selv. Altså. Ja, det var helt elendig. Ja. Skal vi tørre å se det til? Altså? Ja. Og så er det maset om sov. Soverommet ledig, gutta. Du, Penny, kan du komme hit? Vi må snakke litt med.
Ja. Skal du snakke med meg ut da? Ja. Det er så langt du går, så hei! Hei. Sett deg ned. Du, jeg må først si deg, det har vært interessant og artig å ha deg med på bobilferie, men... Ja, på noen måter så har det. Ja. Kjempebra, like i måte. Det er maten du lager. Ja, jeg vil si rett ut. Maten du har laget har vært uspiselig. Ja, jeg kan ikke. Det går sulten her, og jeg klarer ikke å se meg mett på dere også. Nei, så derfor så tror jeg kanskje det er... Har du noen forslag om hva vi skal løse det, eller? Vi kan kanskje lage maten selv. Ja. Men jeg kan jo egentlig lage maten selv, dere, så kan jeg gå og dra videre i livet. Yes! Ja, det kan gjøre, men... Trist, men... Liten avskjedsrunde på... Nei. Altså, en liten... Ja, takk. Kan ta begge to. Takk til deg. Nei, takk. Kan, altså. Ok, ha det bra, gutta. Ha det bra. Hei. Si meg, er dere glad i raffinert mat? Kan vi kokke, altså? Justein, tror du at du vil lykkes med satsingen med fornøyelsespark? Ja, jeg vil lykkes med det. Faffan sa at... at det handler om å få det til å gå rundt. Og nå går det bedre rundt, altså. Nå går det rundt, ja. Borte, men jeg må jo være her. Hallo, Arnstein Breen. Ja. Her du er. Ja, jeg er her. Men hva er det med deg? Virker litt deprimert? Ja, nå er jeg bedre depressiv, jo. Ja. Hva som har skjedd? Ja, brevet, ja. Skjønner jeg. Ja, de... Jarl deres kone, hvis du ikke betaler 20 000 kroner inn i uke, så kommer jeg og leverer tilbake. Så dere, det har ikke gått noe særlig? Nei, jeg var noe vei å skulle betale, vet du. Så jeg bare slapp det der da. Men så tenkte jeg at det er like bra å bruke kontoen din i Arnhild, vet du. Men tror du bedre var ikke noe dekning på kontoen din da, vet du? Var ikke dekning? Nei. Hva som skjedde da? Jeg ser noe kommer der. Hei da! Hei du! Ja, du setter den her på steinen din stadig, du har spillet trekspill. Jeg har sett på steinen min og filosofere. Ja, og filosofere er vel over livet da, sikkert? Ja, det går over livet, og det er filosofere over livet. Og livet er som et trekspill i dag også? At livet er som et trekspill? Nei, nå er det i dag, så er det som en trompet. At livet er som en trompet? Livet er som en trompet, du kan ikke bare blæsa i det.
Sekveli Rånes Bremset-TV presenteres av Bremset VVS, 40 år med god service. Nea Radio, verdens beste trønderradio.